kveld. God aften og hjertelig velkommen til den 25. finalen i Norsk Melodi Grand Prix. Det sier jeg til publikum her i salen selvfølgelig. Jeg sier det til dere som følger oss i radio og dere som ser på fjernsyn. I kveld skal vi presenteres for hele 10 splitter nye melodier. Og alle på norsk, og det er jo ikke noe å kimse av i våre dager. Norge har jo fått et slags ry på seg i internasjonal Grand Prix-sammenheng, som det gjelder å forsvare. Så vinneren her i kveld får da det tyngende ansvar å forsvare Norges ære i Göteborg den 4. mai. Du
Melodi nummer 9 får 8 poeng. Livet har en sjanse. Melodi nummer 5 får 9 poeng. 2 og 2. Melodi nummer 5, 2 og 2 får altså 9 poeng. Og så til slutt da, melodi nummer 10, 64 poeng. Si det, si det. Melodi nummer 10, 11 poeng. Si det, si det. Melodi nummer 7, La det swinge, 8 poeng. Melodi 7, La det swinge, 8 poeng. Melodi nummer 5, 202, 9 poeng. Melodi nummer 5, 202, 9 poeng. Melodi nummer 6, Karma, 11 poeng. Melodi 6, 8 poeng. Karma. Melodi 1, 9 poeng. Ring, ring, ring. Og melodi 7, 11 poeng. La det svinge. La det svinge fikk altså 11 poeng fra Trøndelag. 2, 8 points. Melodi 2, Gammel drøm, 8 poeng. Song number 7, 9 points. Melodi 7, 9 poeng. La det svinge. And song number 6, 11 points. Melodi 6, Karma, 11 poeng. Melodi nummer 9, 8 poeng. Livet har en sjanse. Og melodi nummer 1, 9 poeng. Ring, ring, ring. Melodi nummer 1, ring, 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 fikk 9 poeng. Og melodi nummer 7, 11 poeng. La det svinge. Melodi nummer 7, 8 poeng. Melodi nummer 2, 9 poeng. Melodi 2, 9 poeng. Gammel drøm, Bjørn Eidsvåg. Og slutligen, melodi nummer 6, 11 poeng. Melodi nummer 6, Karma, 11 poeng. Melodi 9, 8 poeng. Livet har en sjanse. Melodi nummer 1, 9 poeng. Ring, ring, ring. Og melodi nummer 8, 11 poeng. Nattergal. 8 points. Nummer 1, ring, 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 8 poeng. Song number 7, 9 points. 7, 9 poeng. Song number 6, surprise, surprise, 11 points. Det er de tre siste da. Noen som lurer på... Ingen grunn, Hanne Krog, til å ta det så tungt, tror jeg. Så får vi se. Melodi nummer 6, 8 poeng. Melodi nummer 1, 9 poeng. Melodi nummer 1, 9 poeng. Og så får vi siste stemme. Melodi nummer 7, 11 poeng.